hvorfor gjør vi det vi gjør? Og vanlig svaret på det jo fordi vi har gjort det før. Vi følger etablerte mønstre, og mønstre etablerer seg veldig raskt. Jeg kan si til en forsamling, la oss si at vi skal, uansett hvor stor den så kan jeg si at vi skal ha en pause snart. De har kommet inn og satt seg helt, kanskje tilfellig hvor de har satt seg. De har kommet inn og satt seg, og de en gruppe som egentlig ikke kjenner hverandre. Det kan være en vilt sammensatt gruppe. Det kan være flere hundre, og så har de kommet inn og satt seg. Och jag har inte lagt fram några saker och sånt och det har inte någon papper och blyant eller sånt och det är bara stol det kan vara en kinosetting eller något sånt. Och så ska så säger jag okej okay, nu ska vi snart ta en paus och så säger vart tror du kommer att sitta när du kommer in igen? Mm. och då säger folk blir bara le. Alltså där jag sitter nu så fullt. Ja. Vi har etablert ett sittemönster allerede. Mm. Alltså liksom ja är det blivit avtalt? Har det gjort avtal eller kommer det att gå ut i gången och så avtala lite? Husker du att du satt där och jag satt där och viktigt att hålla detta här liksom, ikke sant? Nej, men det vill så raskt etablera mönstret sig. Och ju längre och mer, ju mer etablerar mönstret sig, ikke sant? Och till slut så blir det nästan att hvis det kommer till någon som inte var med för att satsa där du satt så är du lite osäker. Mm. Det är massor med andra platser men det är ju inte där du ska sitta. I NRK-kantina så var det ju då NRK-legenderna hade ett fast bord. Ja, det hade. Har du hört om det? Nej, ja, jag har hört något vagt om men fortell. Det, ja, det var ju då i verkligen sån rutinerade gängen då med allt från sportsfolk och kulturfolk och 60-70-åringene, og da var det sånn noen var gjerne noen nye som bare fant seg liksom et fint bord helt nederst der hvor de pleide å sitte, så var det sånn, folk merket ubehaget det de satt seg ned, for folk snudde seg bare sånn, hva du driver med? Det. Du setter deg ikke der. Der kommer du til å bli kastet bort nå, risikerer du at nå jeg kommer de snart. Jeg kastet bort folk når de kommer også. Altså når de kom med brettene sine da, Dan Børge og Scheie og hele den gamle gjengen der, så kikket de bare på det stakkars menneske som altså de som satt der, så kikker de opp bare, Hva er det for noe nå? Så sier jeg, ja, dere må jo flytte dere. Så det var jo sånn, det var ingen som satt seg, så det var jo en veldig sånn konformitet, så veldig alle i NRK skjønte at de jeg tror alle likte også at den gamle gjengen hadde sitt bord, det er noe vi likte med det samholdet også. Ja, ja. Men det var en veldig interessant historie, for jeg har jobbet mye med folk i arbeidslivet og privat og offentlig og sånt, så var det en dames kvinne da, som ble ansatt som sånn, det var i en kommune, tror jeg, som en sånn personalsjef eller noe sånt nå, og hadde noen nye tanker om hvordan det burde være, og at hun var veldig opptatt at hun skulle på en måte bli kjent med folk da. Så hun hadde bestemt seg for at hun, de hadde en stor flott kantine, men hun hadde bestemt seg for at hun skulle passe på å sirkulere, ikke sette seg ved det samme bordet hver gang. Så det var hun veldig bevisst på, så hun stilte opp første dag og skulle sette seg, så var det ingen i kantina. Og kom neste, var ikke noen i kantina da heller. Og så ved en annen del, når det samlet, så sa han at det hadde vært veldig fint om vi kunne sitte i kantina og spise lunsj, liksom, så får jeg også en anledning til å treffe folk sånt nå. Og da var svaret at vi gjør ikke det, vi. Nei. Det er vel, og så nevnte han til, vi spiser på kontorene våre. Og noen går inn til hverandre sånn. Mm. Og hun sa at det tok en uke, så satt hun og spiste på kontoret også. Jeg gjør det, ja. så poenget er da, man, og dette er jo nesten en paradoks, man faller på plass. Vi er i stand til å utfordre, altså ta våre valg, bestemme hvordan vi vil ha det, og være bevisste på å ha noen verdier og handle i samsvar. Alt dette kan vi gjøre, men vi vil også samtidig i ganske sterk grad falle på plass med omgivelsene. Mm. Så det er både dette, vi er individuelle, men så har vi dette sosiale aspektet i våre liv, som er ganske sterkt også. Jeg hørte på en podcast, var du ferdig? Ja. Ja, jeg hørte på en podcast med to psykologer, det heter Sykt Interessant, tror jeg den heter, et eller annet sånt. Og da var det to damer som pratet om at, liksom, at det var to typer psykologiske innganger på det med sosial tilpassning. Det ene var informasjon, og det andre var normativt. Ja, jeg skal komme til det. Altså, du har det på menyen, ja? Det er to forskjellige konformiteter. Det er den som kalles normativ konformitet og informativ konformitet. Ja, eller normativ påvirkning og informativ påvirkning. Hoppa i manus her nå. Men det er jo helt fint skulder litt nå, fordi jeg kommer dit egentlig fra etikken når jeg jobber med det, men delvis også fra den filosofen, to filosofer jeg jobber mye med, Martin Heidegger, som har et sånt begrep på tysk som man kaller, at noen ganger så blir vi das Mann.
Altså mann betyder på tysk akkurat det samme som det betyder på norsk. Mm. Noen ganger så man subjekter eller personer og sånt også, men noen ganger så blir man mann. I betydning man gjør sånn og man gjør slik. Man gjør som man gjør, man, det betyr hva man gjør, altså det det sosiale, ikke sant? Det konformiteten, mm. og da kan du gjøre det på tysk at som kaller deg for das mann, du blir et mann. Mm. Og det litt sånn fiffig, ikke sant? Hannah Arendt tar det begrepet videre og bruker, til Heidegger også, Hannah Arendt begynner å snakke om tankeløshet. Du blir til slutt litt tankeløs, ikke at du irrasjonell, ikke at du ikke greier å legge sammen 2+2, men du greier ikke å se for deg at verden kan være annerledes enn det den er. Hmm. Og vi skal jo snakke om ondskap snart, og dette en vei inn i en spesielt form for ondskap, som ganske interessant, som betyr at jeg har en egen, jeg har faktisk en egen TEDx-talk. Sånn i Oslo? Ja, altså, ja. Den ligger ute på nettet som sånn TEDx på engelsk, som heter Why Good People Do Bad Things. Oh ja. At ikke og, jeg har sett den da. Ja, det, det var kritikkverdig. Du og du. men jeg tror ikke den har nådd 100 millioner enda, for å si det sånn. Skal vi sjekke? men i hvert fall, så jeg kommer jo til dette som psykologen jobber med fra skal vi si, både filosofisk og filosofisk-etisk hold, mm. for dette etisk interessant også. Fordi i etikken så forutsetter vi at du opplever deg selv som ansvarlig, at du er bevisst på begrunnelse for det du gjør og alt dette her. Men hvis vi går til verks og ser hva som faktisk foregår når vi gjør det vi gjør, så ligger det jo ikke noe sånn etisk refleksjon vanligvis der. Vi er i stand til det, men det gjør typisk ikke det. Men vi gjør som vi gjør. Man gjør som man gjør, ikke sant? Heidegger går så langt som harsjaler litt, så man trekker seg tilbake som man gjør, ikke sant? Man individualiseres som man gjør. Altså, han litt brutal, sånn at altså, uansett om du tror du er veldig spesielt og annerledes, så er du det på en måte som man gjør også. Det som å si at det var en eller annen norsk komiker for lenge siden, ja, det han kjente. Jeg tror at du har hatt han som gjest også. Hva heter han igjen? Ikke Harald Eia, men han... Gjertsen? Gjertsen, ja. Ja. Som jeg tror for lenge lenge siden prøvde også... Og det var ganske fiffig. Han prøvde liksom å late som om han var en blitser blant blitsere. Mm. Det var sånn TV-innslag, tror jeg. Ja. Ja. Og det var egentlig ganske elegant gjort. Fordi de liksom på en måte gjennomskua han var ikke dem. Mm. Ikke sant? Det var akkurat som de brukte konformiteten mot ham. Ja. Du kan ikke bare late som du er også altså, ikke sant? Og det var egentlig ganske elegant gjort da, for han fikk frem at blitserne var akkurat like konforme som alle andre mm. ikke sant? Og det var ikke sant? Det var akkurat det, kunne like, det var som å handle seg i skolen altså. Det var bare litt andre uniformer mm. og litt andre meninger, men akkurat like konformt. Det er sånn grupper, liksom, sånn definisjon på gruppe også, så man veldig var for ja. for inntrenger i gruppa og litt, for forstyrrelse i gruppa og ja. Den ja. Alt det som kan på en måte forstyrre kjemien. Ja, så, og da er det jo, og dette har jo vært forsket mye på i forhold til ondskap, for eksempel, som vi skal snakke om senere, ikke sant, sånn Stanley Milgram og Stanford Prison og sånt, men det er en del forskning, det er mye å kritisere den forskningen for også, fordi de har nok underkommunisert noen ting der også som ville ha gjort det mindre dramatisk. Mm. Men i hvert fall så er det sånn at disse gruppene kan få oss til å ta valg og beslutninger, eller gjøre ting vi kanskje ellers ikke har gjort, og som i tillegg er i strid med det vi mener er riktig. Mm. Og da er jo det interessant etisk, for da styres det av krefter vi ikke egentlig kan styre, eller, og svaret er ja, begge deler. Vi er i stand til å styre oss selv og ta valg og beslutninger og gå mot gruppen. Ibsens folkefiende, ikke sant? En klassiker på det der. Men det er veldig, veldig lite applaus vanligvis for det, selv også i Norge. Vi kan sitte på den ene siden og glede oss over Ibsens folkevind og gå ut og være akkurat like dønn konforme etterpå. Mm. Og vært egentlig falt på plass med de som gikk imot mindre, ikke sant? Den enskilde personen der. Og der er det jo, og dette ble det forsket mye på opp igjennom, ikke sant, fra forhånden. Og en sånn ting som utløser konformitet, det er det som kalles sånn normativ påvirkning. Og da er det en forsker som heter Solomon Asch. Da er vi på 1950-tallet, tror jeg. Og det er linjestudiene hans. Det er jo klassisk, ikke sant? Du har
Du har en standardlinje som omtrent akkurat så lang, og så har du en 4-5 andre linjer. Og så skal man si til en gruppe, kan du finne den linjen som like lang som standardlinjen? Men disse alternative linjene, de ingen, alle sammen åpenbart kortere eller lengre enn standardlinjen. Mm. Det ikke mulig å tenke at noen av disse like lang som standardlinjen. Det åpenbart ikke. Men så har du klassisk som man gjør i sånne forsøk, du tar en gruppe, la oss si 8 personer, og sier at ok, introdusere dere med på studium, dere får dette spørsmålet, og dere skal alle svare linje B. Mm. Som åpenbart kortere enn standardlinjen, men dere skal si linje B. Og så det en 9. person som ikke har fått inn informasjon. Mm. Så sier det. Og så setter man i gang, og så person 1, og 2, og 3, og 4 sier linje B, og du ser egentlig på den 9. personen at veldig usikker. Mm. Fordi han eller hun ser jo at den linjen ikke like lang. Den kortere, helt åpenbart kortere. Men de svarer alle sammen, en etter en etter en etter en, ser du, like lang. Og så det jo denne personen som skal si det sist for deg selve poenget med forsøket, og da det et slags signifikant utslag da, det forholdsvis mange som da sier linje B. Ja. Selv om linje B åpenbart kortere for alle, og det all grunn til å tro at vedkommende ser at den åpenbart kortere, og så svarer personen linje B likevel. Ikke alle, men et interessant utslag av mennesker gjør det. Ja, det er trist å liksom reflektere over det etterpå, bare sånn, åh. Jo, men får disse personene noen gang spørsmål, hvorfor valgte du linje B? Ja, altså, kanskje de andre så noe ikke jeg så? Ja. Eller kanskje de var litt flinkere til dette her? Eller jeg vil liksom ikke lage ubehag i gruppen, svarer noen. Mm. Ved, liksom, ved å på en måte, ja. Så, det ikke en undertekst i alt det, alle de svarene der? På en måte, jeg feig. Nei, det ingen som sier det, for jeg vet ikke om feig det riktige ordet. Men hva du sier inni deg, at du feig. Du jo litt feig hvis ikke du tør å liksom, stå opp mot gruppen som åpenbart tar feil. Da. Ja, men jeg vet ikke om det det som slår ut en gang. Men jeg skal fortelle deg et annet eksempel på dette som nesten kan... skal tematisere litt, men poenget som en overgang til en annen form for konformitet, ja, det feigt? Jeg vet, vi har alle vært der, vi gjør det hele tiden. Ja, jeg var liksom veldig sånn, jeg var ganske sånn, fikk mye verbal juling av det maskegreiene i starten av egentlig gjennom hele pandemien, hvor jeg var ganske sånn, jeg brukte maske ved noen spesielle anledninger, og noen ganger ikke. Og de ganger jeg tok på maske, så tenkte jeg sånn, hvorfor feiger jeg ut nå? Jeg vet hva jeg mener om det her, men hvorfor feiger jeg ut nå hvis da meningen min dette her? Kan jeg ikke da stå i dette? Og så var det sånn, så sa jeg til meg selv, ja, ok, nå det en del gamle mennesker i butikken her, jeg har ikke lyst til å plage dem. Jeg har ikke lyst til å irritere dem ved at jeg går ut maske her, så da tar jeg på masken. Så det var liksom min unnskyldning til meg selv, men jeg synes jeg gikk liksom på akkord med meg, på meg selv også samtidig der, og at jeg følte meg at jeg var litt feig. Mm. For det mye lettere å bare falle inn på formiteten. Jeg skrev mye kronikk i den perioden da. Jeg skrev 12-13 kronikk. Men jeg skrev også en kronikk som heter «Å tape ansikt», som bokstavlig talt da. For det er det man gjør med maske, man mister ansiktet sitt etter han, og hva det gjør med oss. Og hele tiden så forsøkte jeg å skrive om ikke det direkte linken mellom, direkte smittevernslinken, men alt har... Altså alt i etikken, en sånn grunninsikt her, det å gjøre en ting, altså det å løse et problem til, det har andre problemer, altså ikke sant? Så hva alt det andre berører dette her selv, helt uavhengig om det har en smittevernsfunksjon, eller om det ikke har det, eller om det litt, eller mye, eller Gud vet hva, ikke sant? Mm. Så hva annet gjør det med oss? Og det klart at nettopp det med maske var ganske dramatisk, for det jo å ta fra deg ansiktet, ikke sant? Det å avindividualisere deg litt grann. Og hvordan vi reagerer på det, eller hvor lett eller hvor vanskelig det er, og hva det gjør med oss. Og det er jo interessant. Og det som kanskje var veldig plagsomt på den maskebruken, at kanskje den, det vi kaller den normative påvirkningen, altså den form for konformitet, ble veldig sterk i samfunnet, og det er ikke sikkert det er så sunt for et samfunn, at den ble så sterk. Slik at for de som da eventuelt var imot, så var det veldig vanskelig å gjøre det, fordi det så synlig, det hele fjeset ditt, men om du ikke gjør det, så det hele ansiktet ditt også, ikke sant? Og det en av de tingene som jeg ikke sikkert i seg selv var så sunt for oss, å erfare den form for, i så sterk grad, den form for konformitet. Men vi jo, så der ble det veldig synlig. Men vi jo i sånne situasjoner mange ganger også, det klart at og det grunnen til å anta at de som
som til slutt så velger den linjen og gir etter da, eller som ser at den kvart som gjør det, ikke sant? De innpasser seg jo da, ikke sant? Mm. Selv om de vet, det ikke noe tvil om at de ser at linjen kortere. Mm. Og det liksom det interessante. Og det vi også i stand til å gjøre. Vi i stand til å handle på tvers av våre egne oppfatninger, selv om vi helt sikre på at vi har rett faktisk. Ja. Så skal jeg ta en liten fortelling som en overgang til en annen konformitet. Det noe som heter informativ konformitet, eller informativ påvirkning. Det noe veldig usikker på hva vi skal gjøre. I den normative påvirkningen, så jo ikke den personen egentlig usikker på hva som riktig. Han vet hva som riktig. Mm. Han handler på tvers av det. Mm. Men hva om vi usikker på hva som rett? Og det liten eksempel, det var en episode på NRK, var det kanskje to eller tre år siden, om norske soldater på Østfronten under krigen, altså som kjempet på tysk side. Mm. Frontkjemperne, som vi kalte det. Mm. Og en teori om de norske frontkjemperne at de var krigere. De drev ikke med de greiene som den, holdt på å si, forbrys mot menneskeheten ting. For typisk når tyskerne rykket frem, så første linja var krigerne, de som drev krig mot fienden. Men rett bak de så kom SS-spesialtroppene, og de henrettet sivilbefolkningen og drev med krigsforbrytelser. Okay. Og så hadde man da en intervjuer, og så hadde man helt lurt, stemmer dette her egentlig? Yes. Dette sant? Og for det frontkjempet, nei, vi var i første rekke og kriget, så vi var anstendige soldater, vi kriget mot, og da det jo innenfor på sett og vis, ikke sant? Og så var det en som til slutt liksom åpnet opp litt, og så var jeg tidligere frontkjemper, jo det stemte det, stort sett, men ikke alltid. For noen ganger så var det sånn at de spesialtroppene, SS som kom bak oss, de skulle da utføre sine ugjerninger og trengte hjelp. For eksempel en situasjon hvor han var med på, hvor de jagde en hel landsby med kvinner og barn og eldre og alt mulig inn i en kirke, bolta igjen og tente på. Det gjorde de. Og da måtte jeg hjelpe dette her. Vi må være en del folk for å få jagde alle disse inn. Og stenge inn alle. Og det var han med på. Fordi, og da problemstillingen var selvfølgelig, de henvendte seg til en av frontavdelingen og sa, du kan dere hjelpe oss litt? Og da var det, liksom, det var liksom litt kjipt å være liksom den eneste av gjengen som sa nei. Men da var det jo et spørsmål om, kan du hjelpe til med noe, eller kan du hjelpe til med dette? Det var ikke så mye tvil om hva disse folka her trengte hjelp til, altså. Ja, okay. Og de skjønte jo ganske kjapt hva de trengte hjelp til, som handlet om å jage sivile voksne barn inn i en kirke, bolte igjen dørene, tenne på den, og skyte de som egentlig kom seg ut. Det høres jo veldig ut som en normativ påvirkning. Ja, det en overgang her. Mm. Fordi du vet ikke helt, og så tanken, men det nok... Vi bør kunne vite at du vet at dette feil, men du gjør det likevel. Men det ligger et element av en annen påvirkning her, altså det informativ påvirkning, fordi, men hva skal jeg gjøre i en sånn situasjon? Ja, hva skal jeg gjøre i en sånn situasjon? Og så er det alle de andre kameratene dine som du kjemper med i fronten, og så er det jo sånn at de er du avhengig av. Altså det å være soldat, det handler om også at du har en annen soldat som passer på deg. Altså, og du passer på en annen soldat, altså det er det... Ikke sant? De tar vare på hverandre, ikke sant? Og da liksom melder seg ut, men dette vil jeg ikke være med på, ikke sant? Mm. Så hans argument da, det var ikke noe dypt intellektuelt argument, det var ikke noe sånt. Men det var jo bare sånn at det var liksom litt vanskelig da, liksom å være den eneste av gjengen som ikke ble med. Man synes jo, jeg fikk ikke at han, det var ikke noe sånn dype greie, men han liksom synes ikke det var noe særlig ordentlig da, ikke sant? Altså, jage sivile inn i en kirke, barn, voksne, bolte igjen og tenne på. Som selvfølgelig så brutalt som det kan bli, ikke sant? Men det var ikke noe dypere grunner til det. Hata det ikke, eller noe sånt. Ikke sant? Og der er vi over på denne, delvis kanskje også det som kalles en sånn informativ påvirkning, ikke sant? Som er noe annet, og det er en annen psykolog eller forsker som heter Musafer Sherif, og det er vi på 1930-tallet, som kaller om informativ påvirkning. Mm. Når vi er usikre på hva vi skal gjøre, og det er uansett sånn, når vi er usikre på hva vi skal gjøre, da ser vi rundt oss, og så ser vi hva andre gjør. Mm. Søker informasjon. Ja, og for å finne veiledning der,
Og hvis du for eksempel vil skape, hvis du vil ta makt over mennesker, hvis du den type, hvis du har litt totalitære anlegg, jeg kan gå til Goebbels for eksempel, da, og det å skape kaos, så menneskene blir usikre, hva det rett å gjøre nå? Og skape opprør, kaos, usikkerhet, så vil de begynne å kikke rundt seg og si, ok, okay hva gjør de andre? Mm. Og så, da vet de ikke hva som rett. Linjestudiet kan vi anta at de vet hva som rett, men da vet de ikke hva som rett, men de vil gjøre som de andre. Nesten uansett. Det den kilden de har. Det vil alltid være unntak av personer, både i forhold til det normative og informative, men i ganske mange da, vil da gjøre som de andre gjør, hva nå det enn er. Jeg teller panikk også inn i det her, for det en veldig sånn automatisk reaksjon. Ja. Sånn, hvis du stormer ut av en arena, det full panikk, alle tråkker opp hverandre, så det... Ja, men du kan jo si det sånn... Hvis, da rekker du ikke å tenke. Nei, men i hvert fall hvis... Men det vel sånn der, at liksom, hvis det en ganske sterk gruppe som greier å holde råd, da det nærliggende, så hvis, her skal en liten fyrstykk til til antenne alt sammen. Men hvis man greier proaktivt og stoppet opp, ja. Så kan man kanskje håndtere det. For folk, hvis du ser at andre har panikk, så får du panikk. Mm. Men hvis du ikke ser at andre har panikk, så skal det litt mer til at du får panikk. Ikke sant? For fare et diffust fenomen, ikke sant? Og da kommer det litt an på hvordan du håndterer det, hvordan, igjen, så hvordan den gruppen fungerer, men det skal jo, nå har jeg så tenkt på i, la oss si at du står i en lang kø, altså en sånn håpløs sånn kø, sånn rush-kø, mm. Ja? Du ser bare stengt av deg, altså. Men du skal prøve en ting, prøv å tut da, og så hører du hva som skjer. Mm. Forflanter det seg? Ja. Gjør det, har du testet det sånn? Hvis du tuter sånn, litt sånn, altså litt sånn, litt aggressivt tuting, ikke sant? Mm. Hva skjer da? Det nytter jo ikke, det er det dummeste du kan gjøre, er å tute i en rørske. Ja, ja. Det er jo ikke noen som bevisst holder igjen her, altså. Skal vi teste en gang? Men det kan fort forplante seg, fordi folk er litt edgy, ikke sant? Mm. De er litt irriterte, litt sånn småsvette og ikke sant? Ok. Har ingen funksjon, men det vil antenne den gruppen. Og det er jo det interessante og farlige, hvordan grupper antennes, og det var også det jeg likte ganske dårlig. Helt uavhengig av om munnbind funket eller ikke funket, sånt noe, men det var så veldig synlig å dele folk inn i oss og de andre. Mm. Og det visste, og jeg skrev om dette her i forbindelse med, jeg skrev flere kronikker i forhold til sånn koronapass også. Mm. Det er en veldig dårlig idé å fortelle en minoritet, eller fortelle en majoritet eller et flertall at de har et problem, og det skyldes en minoritet eller et mindretall. Det er en kjempedårlig idé. For den gruppen vil da konsolideres, og de vil ganske raskt bli ganske brutale, og det er nesten grenseløst i hva de er villige til å utsette mindretallet for, mm. faktisk. Og så det ble veldig farlige ting under, når vi drev med korona, nettopp den inndelingen er livsfarlig. Jeg var veldig uenig i mye som ble gjort, men fordelen var at det var universelt da. Det gjaldt for alle, så du fikk ikke disse gruppeinndelingene, men når du skulle begynne med det i tillegg, så ble det veldig farlig, politisk farlig. Mm.